Ja, hola amigos. Jeg sitter her på trappen og hører på norsk radio. Og venter på forhåpentligvis Paco, i alle fall Josefa, for å høre nytt om dette problemet som Paco opplevde i går da. Det er bare de som har fått med seg kaffebloggen som har, så vet hva jeg snakker om, så derfor skal jeg kort oppsummere. I går kveld så fikk Paco noe som minste enormt mye om et hjerneslag. Men sannsynligvis er det ikke fullt så alvorlig, for legen sendte han hjem etter kontroll med en bråte med medisiner. Men han er uten følelse i store deler av ansiktet, og det ene øyet henger bare rett og slett ned. Altså han ser på det, men han har ikke noen sånn, han kan ikke blunke på det, så han må rett og slett nesten gjøre sånn, bare for å smøre det, sånn av og til. For ellers blir det utrolig tørt. Så vi får håpe at det går bra da. Så jeg sitter her i dag. En dag med 50-50 vær. Værmeldingen har lovt oss sol i dag. Men det er jo mer på skyer enn sol, så nei, jeg er ikke så helt fornøyd med det. Men. I går så var det noen som var litt bekymret for blodtrykket mitt. Det er ikke så farlig, altså. Det er ikke det. Ta det med ro. Det går bra. I morgen skal jeg for øvrig til legen klokken 9 om morgenen for å få ny kontroll og nye medisiner og sånn. Neida, jeg har hatt høyt blodtrykk i mange år, det er ikke noe akutt. Men jeg synes jo den målingen i går var ekstrem. Derfor fikk jeg lyst til å legge den ut på nettet. Ikke for å lage folk bekymret, men bare for å vise hvordan det av og det er. Neida, det går bra det. Det går bra. Ikke noe problem. Hva var det annet jeg skulle si? Det var et eller annet viktig. Hva var det det var? Jeg kommer ikke på hva det var. Skal vi se, hvis jeg bruker en funksjon her som heter Google Grab, så kan jeg avslutte denne videoen, så kan jeg legge til det når jeg kommer på det, så jeg er tilbake rett etter reklamepausen, holdt jeg på å si. Ja, det var en kort reklamepause, var det ikke det? Ja, det var ikke så løye at jeg ikke huskte hva jeg skulle si. Nei, det er det at utrolig nok så er det noen som har begynt å like disse videobloggerne, som jo egentlig bare er lagt for venner og familie, men de er jo åpne for alle å se, og det er hyggelig hvis noen liker det. Jeg forstår bare ikke helt hva for. Så jeg har lyst til å sende en liten hilsen til han som sendte hilsen til meg på Facebook i dag. Hei. Sjekk det. Det der med å få folk til å dele på, altså, jeg tror ikke det er så enormt mange som har lyst til å betale for at jeg skal lage videoblogger, rett og slett. Det er jo stort sett 5-6 stykker som ser det totalt sett, så det har jeg ingen tro på. Men jeg synes det er kjekt å lage det. Det er en del venner og familier som ser det, og de synes det er greit, og jeg synes det er greit. Og så får jeg selv en liten ja, hvis jeg en gang i fremtiden får lyst til å begynne å se på dette her, jeg ser det ikke foreløpig, så kan jeg jo vite litt sånn hvor sprø jeg var på de forskjellige tidspunktene. Ja, snakk om jeg var sprø. For et års tid siden så sjøsatte jeg en del malerier nede i elven her nede. Nede i elven, rett nede i der. Det kan du se hvis du søker på Knut Larsen i Rio Albarecas. Og det er sprøtt nok i seg selv. Men det er noe enda sprøere. Det er en som har lagt en animerte fortsettelse. Så søk på den. Se på Knut Larsen i Rio Albarecas animert versjon. Det er rett og slett genialt. Det er en del folk som tydeligvis liker det jeg holder på med litt også. Og glad jeg for det. Men det er ikke mange, for det er at de aller fleste videobloggene mine har mindre enn 10 seere. Og det er jeg litt glad for også, på en måte. For det er at da er det ikke så høytidlig. Jeg kan drite meg ut uten at hele verden ser det. Men selvfølgelig, de er jo åpne for all verden å se. Så det er jo mulig. Nei, ta så se den der Knut Larsen i Rio Albarecas.
den er rett og slett utrolig bra. Den kan jeg bare anbefale på det aller varmeste.